إذن أسئلة خمسة قبل أن نبدأ بالدراسة. Så de fem spørsmålene før vi starter å studere boka. لماذا ندرس التوحيد؟ Hvorfor lærer vi eller studerer vi توحيد؟ لماذا اخترنا دراسة هذا المتن متن الأصول الثلاثة؟ Hvorfor har vi valgt denne boka her som kaller de tre grunnleggende prinsipper؟ لأننا طلاب والطالب لابد يرجع للعلماء في طلب العلم. Fordi vi studenter, og en student må gå tilbake til lærde om hvordan han skal søke kunnskap. نعم. السؤال الثالث ما هي الأصول الثلاثة باختصار؟ Tredje spørsmålet, hva de tre grunnleggende prinsipper kort forklart? هي الأسئلة التي تسأل عنها في قبرك بعد أن تموت. Det de tre spørsmålene du blir spurt i graven etter døden din. من ربك؟ Hvem din herre? وما دينك؟ Hva din religion? ومن نبيك عليه الصلاة والسلام؟ Og hvem din profet صلى الله عليه وسلم? نعم. السؤال الرابع. Det fjerde spørsmålet. ما الفائدة؟ ما الثمرة التي نجنيها من دراستنا لهذا المتن المبارك؟ Vilken nytte får vi och vilken nytte kan vi ta av att studera den boka här? الثمرة هو الإجابة عن أسئلة القبر. لأن إذا تعلمنا الآن في الدنيا بإذن الله نجيب يوم القيامة في القبر. Det største nytten en person får är att han klarar att svara hvis han studerar den boka här i graven sin efter sin död. نعم. السؤال الخامس والأخير. Det femte och sista spørsmålet. على ماذا يحتوي هذا الكتاب هذا المتن المبارك؟ Hva denne boka her inneholder? يحتوي على أقسام خمسة. Den fordelt i fem deler. القسم الأول المسائل الأربع. Første delen fire essensielle punkter. العلم والعمل والدعوة والصبر. Kunnskap og praksis og kalletide og ha tålmodighet. القسم الثاني المسائل الثلاثة يعني أنواع التوحيد الثلاثة. Andre tingen den boka inneholder de tre typene av tawhid. القسم الثالث لماذا ندرس التوحيد. Fjerde tingen den boka inneholder hvorfor vi studerer tawhid. القسم الرابع شرح للأصول الثلاثة لأسئلة القبر. Og femtedelen av avslutningen og forklaringen til de tre grunnleggende prinsippene. القسم الخامس الخاتمة والله أعلم. Og den femte avslutningen av boka og Allah vet best.